Jeg liker best med yrket mitt, det at jeg er selvstendig, og at jeg får oppleve så mye fin natur og variert arbeid og forskjellige folk og ja. Nei, jeg har alltid likt å være ute på veien siden jeg var lita, og likt biler og hatt interesse for det. Og så veldig greit å ha en jobb der jeg kan jobbe selvstendig, bestemme dagene mine selv. Ja, det jeg synes er utfordrende i yrket her, det er ofte tidspresset og værforhold som kan forandre seg hele tiden. Og ja, det kan være ting som skjer i trafikken og forskjellig.